To tidligere storklubber møtes på Nadderud i ettermiddag. Stabæk har fått en OK start på årets sesong, mens Røa de har bare fått med seg ett poeng på de første seks kampene. Altså Nadderud i Bærum. Det litt sånn overskyet vårdag rundt 15 grader. Stabæk tar altså imot Røa. To lag som tidligere har vært med å dominere norsk kvinnefotball. Men det begynner å bli noen år siden, og det kanskje Stabæk som hakket vassere enn Røa akkurat nå. Ja, de har jo sett ganske mye bedre ut, og de har mye mer å spille for egentlig også. De nærmere den fjerdeplassen da, for å hamne i det toppslutspillet, så de har sett bra ut. De har ikke tapt kampene sånn. Altså, de har spilt mye jevne kamper, vært litt uheldige i noen kamper. Røa har jo på en måte ikke vært i nærheten i en del kamper, og så fikk de seg et veldig viktig poeng sist. Men Stabæk litt favoritter her i dag. Det går unna i toppserien for tiden. Dette den tredje kampen på en uke. Vi har kommet til den sjuende serierunden. Stabæk-Røa også i dag klokka 16. Da. I morgen Arna-Bjørnar, LSK kvinner, Rosenborg, de tar imot Lyn. Så skal Vålinga opp mot Avaldsnes og Brann. De tar imot Kolbotn. Tabellen den ser sånn ut før den sjuende runden. Vålinga og Brann ubeseiret. 18 poeng har de. Midt på tabellen ser vi Stabæk, og så helt nederst så det Røa. Det jo dette sluttspillet da, som vi har snakket veldig mye om, Karl-Erik, som de fra 5 til 10 tar jo ikke med seg noen poeng, men samtidig så det jo greit å ta med seg litt poeng for å få litt selvtillit. Vi ser Stabæk her, de møtte Arna-Bjørnar sist, og fikk da en trepoenger der. Litt svagt forsvarsspill gjør at Arna-Bjørnar utligner her sånn, som gjør at det sto 1-1 rett før slutt, men Stabæk de klarte å få med seg alle tre poengene, og skal se hvordan det gikk til slutt. Det var Iris Omarsdottir som kommer seg gjennom bare halvannen minutt før full tid. Så en annen kvinne fra Island, Marie Johansdottir, som setter ballen i mål. Hun spiller for Arna-Bjørnar. Det ble dermed et selvmål, men Stabæk tok alle tre poengene. Deres første trepoenger. Fem poeng opp til LSK, som du var inne på denne fjerdeplassen. Det det som realistisk for Stabæk å klare det å komme inn i det såkalte mesterskapssluttspillet med en fjerdeplass? Ja, realistisk. De har jo vært ganske tydelige, de fire som nå ligger der også, med Lillestrøm på fjerdeplass. Nå har Lillestrøm sett litt svakere ut siste tiden, tatt litt færre poeng, så det mulig, men man må jo begynne å vinne kamper da. Så det jo Stabæk her i dag med en seier, så jo på en måte man i den skikte der hvor man kan jakte, kanskje være med og skape litt spenning om den fjerdeplassen. Det håper vi på, for ellers så blir det en sånn litt traust, litt trist sesong, hvor på en måte vi egentlig bare må vente på det sluttspillet. Egentlig bare både for de seks nederste som skal kjempe om å unngå nedrykk, men også det laget som de som skal kjempe om gull i de fire øverste. Det et par spennende spillere på dette Stabæk-laget, blant annet keeperen Sunniva Skoglund, og hun ble da blant annet tidligere tatt ut i A-landslagstroppen, Karl-Erik. Ja, kjempespennende keeper. Hun fikk ordentlig vist deg fram i første serierunde, hvor hun lenge holdt Stabæk inn i kampen mot Vålinga. Til slutt så tappte de den 2-0, da, men hun offensiv keeper, kjapt ute, god i feltet, ung, bare 19 år, er jo i landslagstroppen nå, og jeg synes jo, ja, altså jeg mener jo at det her har vi en potensiell første nummer én for Norge. Hun ung, hun har bra fysikk, hun ganske stor, hun uredd, god i feltet. Det er flere kvaliteter der som gjør at hun kan bli en veldig, veldig god keeper på sikt. Og Skoglund selv, hun drømmer jo om en plass allerede i troppen til EM til sommeren, og mener jo selv at hun har hatt et OK 2022 så langt. Nei, det har vært bra det. Fikk en god start mot Vålerenga, men gått litt trått etter det, føler jeg. Men alltid moro å få muligheten til å være med på landslaget, så jeg prøver å jobbe sånn at jeg kan kanskje være med til et eventuelt EM, så det hadde vært veldig moro, men det viktigste er jo å spille bra for Stabæk og gjøre det best mulig her. Tror du at dere kan klare å utføre det, spesielt av LSK med en fjerdeplass, og være med da i dette mesterskapssluttspillet? Ja,
ingenting som umulig. Og du ser at vi spiller bra fotball, og vi klarer å liksom spille bra mot de beste også. Se jo når vi spilte her sist mot Brann, at vi har mest possession, og vi et bra lag. Så lenge vi klarer å få bedre utdeling foran mål, så tror jeg vi har en mulighet. Men tar en kamp av gangen, så ser vi. Stabæk tar også imot Røa I dag, et lag som hadde sin storhetstid mellom 2004 og 2011. Kaller seg fortsatt Dynamite Girls, men ikke så veldig mye krutt akkurat for tiden. Har tatt kun ett poeng så langt, og det var jo sterkt nok. Borte mot LSK, Vilde-Anette Fjeldal, som satte inn scoringen for Røa. Men blir dette først og fremst en kamp for å overleve denne sesongen for Røa, Karl-Erik? Ja, men det er jo en ny situasjon for Geir Nordby og laget hans. Det har vært de siste årene et ungt lag som ikke har noen ambisjon eller realistisk ambisjon om å kjempe om noe gull eller medaljer. De må utvikle spillere, som de gjorde med Harviken, som forsvant til Rosenborg før denne sesongen. Og de handler om å utvikle lag, utvikle spillere, og så står de med ett poeng, så de har slått fra seg den mesterskapsslutspillet for lenge siden. Så det handler om å egentlig spille gode kamper, utvikle laget, og så være der når startskuddet ordentlig går i høst, hvor de må ta poeng for å unngå nedrykket. Og det tror jeg de kan klare, for det De ikke veldig... Altså vi får jo to lag fra første divisjon opp også, som de skal da konkurrere mot. Snakket litt om denne tabellen, og at det et nytt slutspill, hvor ikke du tar med deg noen poeng og så videre, men det vel uansett greit for et Røa, for eksempel, da, å bygge litt selvtillit ja, og få med seg noen gode opplevelser, i hvert fall. Ja, men fotball handler om gode opplevelser, men de står ikke og spiller om noe her i dag, og det litt sånn synd, for dette et oppgjør som egentlig... Det ordentlig kruttig. Altså det et lokaloppgjør som vi ofte ser som har sett tidligere som litt ekstra tenning, litt dueller, litt kniving. Spesielt med Geir Nordby som skriker fra sidelinja, så blir det det. Håper han kommer til å skrike I dag, og det tror jeg. Men man mister jo litt den der viktigheten av kampen, og det synes jeg selvfølgelig litt synd. Men du snakker om at det et relativt ungt lag, litt uerfarent lag, men de har ei som spiller på midtbanen, Sara Superlund, som er viktig for dem, for hun har rutinen. Ja, hun har rutinen. Hun ikke så gammel, men hun har vært igjennom byen. Hun har seriegull og cupgull med LSK kvinner. Hun kom til Røa for 2 år siden, vært skadet litt, og så har hun nå, det litt spesielt, for hun en midtstopper, en ganske god midtstopper, og så har hun blitt omskolert til midtbanen, så I dag kommer vi til å se den som sentral midtbanespiller, skal styre det røde laget, og det på en måte en rolle som litt ny for henne, og det ikke nødvendigvis en rolle hun ønsker seg mest, men allikevel håndterer hun det ganske bra, hun fysisk, og defensivt hun veldig god. Ja, hun innrømmer selv at det til tider har vært litt uvant å vende seg til da, denne midtbanerollen. Nei, nå har jeg jo spilt midtbane siden januar, så akkurat nå så trives jeg veldig godt med det. Så klart var det en tilvenningsfase I starten, og som forsvarsspiller så sier man jo alltid at jeg skal bli flyttet lenger opp på banen, og så tuller man litt med det. Men ja, synes det har gått fint. Føler jeg har funnet litt plass I den rollen. Et poeng så langt bare på Røa, men hvordan vil du beskrive en sånn sesongstart? Nei, så klart det har jo vært tungt, men så jo seriesystemet sånn at det I teorien ikke har så mye å si, men det har jo en del å si på hvordan man føler seg og hvordan man føler man presterer også, for resultatene viser jo prestasjon. Men vi velger jo liksom å fokusere litt fremover, tar kamp for kamp og prøver å bli bedre. Ja, det høres jo klokt ut. Hvordan kommer de til å angripe den kampen her I dag, tror du, Røa? Det jeg som vanlig et Røa-lag med masse energi. Prøver å ta tak I duellspillet først og fremst, og så får vi se hvordan kampbildet blir. Jeg tror Stabæk kommer til å styre mye her, men et tent Røa-lag kommer de nok til å se, og så mister de jo litt den der edgen I kampen som jeg har vært inne på. Men det et lokaloppgjør, og jeg tror vi får en underholdende kamp for det vi håper på selvfølgelig. Med litt mål da. Detaljer. Apropos rutine, det har de I hvert fall på benken I Geir Nordby vært med I mange år Røa-treneren, og han ikke alt for stresset over den dårlige sesongstarten. Vi jo I en periode hvor heldigvis ikke poengene betyr så mye. Det vel kanskje vår fordel, selv om det en litt sånn Molbo-serie. Så nyter vi godt av det nå, for vi har et ungt lag, og vi trenger god erfaring, og mange fine treningskamper vi har hatt, og så skal vi prøve å vinne noen kamper etter hvert også. Kampplan mot Stabæk I dag da, hva det? Nei, det egentlig å prøve å spille litt ordentlig fotball, som vi gjør I perioder på trening. Og det får vi håpe at vi kan få vist litt I dag.
Dere fikk sesongens første seier mot Arna Bjørnar sist. Hva må dere lykkes med i dag for å ta tre nye poeng? Det blir å gjenskape prestasjonen som jeg synes vi har hatt i mange kamper nå. Selv om det har vært noen tap og noen uavgjort, så synes de vi har hatt gode prestasjoner, og da fikk vi resultatet sist. Så hvis vi klarer å fortsette der og fortsette å være gode i den gjenvinningsfasen som har vært til nå, så tror jeg det blir veldig bra. Driver LSK Kvinner og avgir poeng litt her og der, og det er kanskje mulig å komme inn på en fjerdeplass og bli med i mesterskapssluttspillet. Er det det som er målet til Stabæk da? Ja, altså, jeg mener det at alle klubber må ha det målet så lenge du henger med. Og vi har jo ledet som i to kamper, så da kan vi ta igjen de poengene der hvis vi har to gode dager. Men da må vi vinne sånne kamper som i dag, hvis vi skal ha håp om det. Ja, Jakobsen, treneren til Stabæk, han sier at de har da mål om å kunne kanskje klare å utfordre om en fjerdeplass, og er nok favoritter mot Røa her i dag. Men Olav, vi vet jo at Røa har tøff motstand i de første kampene så langt, så det kan jo godt hende at de også vil være med og by opp til dans her i ettermiddag. Røa har møtt samtlige av de beste lagene, topp fire til nå. Stabæk har møtt tre av de fire beste i serieinnledningen, og vi venter på at spillerne kommer ut på banen, ledet av dommerteamet med Rodal Torkelsen fra Bekkelag Sportsklubb. Det er kun 6 kilometer i luftlinje fra Nadderud stadion over til Røa. Røa ligger jo like innenfor bygrensen til hovedstaden. Dette er jo to klubber med veldig fine tradisjoner som har hatt en rekke profiler opp gjennom årene. Geir Norby har vært trener i Røa siden 1996. Da spilte laget i andre divisjon. Har vært med på samtlige 5 serie- og 5 cupmesterskap. Og i 2010 kom de hele veien til kvartfinalen i Mesterligaen og møtte tyske Turbine Potsdam. Det ble to klare tap. Stabæks spillere på vei ut på banen. Her er det jo flere interessante poenger. Melissa Bjånesøy er enda ikke spilleklar, har skadeproblemer. Det er et lite minus for de blå. I tillegg til litt annet smårusk. Det var noe usikkert før matchen, hvem de kunne stille med. Rett og slett fordi at det er et meget hektisk kampprogram for tiden. Så treneren var nødt til å telle opp hvem som var klare i formiddagstimene. Røa i hel rødt i ettermiddag. Dynamite Girls, som de blant fotballvenner kalles. Rodal Torkelsen fra Bekkelaget har med seg Liv Boberg Kristiansen fra Skedsmo og Eileen Kallak fra Høybråten og Stovner på linjene. Vi skal etter hvert se på lagoppstillingene, og vi starter som seg hør og bør med gjestene fra Oslo Vest. Og de kommer med Sævik i mål. Det er Lysol og Engås på sidebekkene. Masdal og Vasselerå i midtforsvaret. Osnesringen, Suppellen og Fuglem på midten. På kantene Alfredsen og Bjørlykhaug. Og det er De Corsi som er lagets keeper. To endringer fra forrige startoppstilling. Inn med Osnesringen, inn med Alfredsen, ut med Fjeldal og ut med Huse. Keeper Hildegunn Sævik kan få en travel ettermiddag. Dette er en erfaren målvakt som har vært både i Avaldsnes og i Kolbotn. Ny av året denne sesongen for Røa. Stabæks lag. Det er unge, lovende Skoglund mellomstengende. Bjørnebo, Sundløv og Pettersen, de tre bak der. Så er det Noreide Grønli og Hagfors Storesen på sidene. Huseby og Kjelland på midten. Tre spillere fremme i Anderdal, Jønsson og Omar Stotter. Spilleren til høyre i dette bildet er toppseriens eldste, 38 år gamle Siri Noreide Grønli. Hun debuterte på øverste nivå i Norge i 2001, fikk 100 kamper for Asker og gjør i dag sin kamp nummer 292 for Stabæk. Det er mildt sagt spesielt. Sendingen fra toppserien sponses av Norsk Tipping, dagligvarekjeden Coop Prix og husleverandøren Fiskarheden Villan.
Bare sekunder til kampen skal starte. Det har vært en tøff sesonginnledning for Røa. De vant jo første divisjon i fjor og rykket opp på første forsøk. Tappte ikke en eneste kamp da. Stabæk hadde jo en meget sterk avslutning i toppserien i fjor høst, hvor de sanket jevnt og trutt med poeng. Skoglund løper i retning målet. Har allerede vært i landslagstroppen, men venter på sin debut. Siri Noreide Grønli er også Stabæks lege. De har jo flere profiler med spesielle roller. Bjånesøy, som jeg nevnte, som er ute med skade. Hun er fysisk trener. Og på benken tidligere toppkeeperen Ingrid Hjelmseth som målvaktstrener. Det er Røa som skal ha avsparket i denne første omgangen. De skal angripe målet til høyre de første 45 minuttene. Sist gang disse to møttes var tilbake i 2019. Og Stabæk har ikke slått Røa siden 2017-sesongen. Ja, Karl-Erik, jeg gikk flere ganger over gressteppet her, og det var ikke olympisk eller VM-nivå eller EM. Det var altså ikke noe strøken gressmatte som møtte oss da vi ankom stadion. Nei, det ser jo veldig grønt og fint ut her da, men det er ganske humpete, så vi er spent på å se hvor mye det vil prege kampen her. The Corsi for Røa. Røa er kjent for å ha en direkte spillestil. Og satser på et skudd, men den går jo rett inn i nevene til keeper. Anja De Corsi. Et skudd for ganske lang distanse. Det skal være veldig presist og hardt. Det skuddet skal sette Skoglund ordentlig på å prøve. Ikke noe problem med det skuddet. Følge Stabæks trener Per Inge Jakobsen så har de vært veldig bra i mange kamper, men ikke tatt nok poeng. Skaper mye sjanser, men bør score mål. Vil gjerne vinne ballen på motstanders halvdel, vinne dueller. På den måten få et overtak. Sævik ute og slår den opp på tribunen. Sundløv, svensken, tar med seg Noreide Grønli, brett ute i banen, tidlig innlegg, som er for dårlig. Rent taktisk, hva blir de viktige poengene i dag etter hvert som denne kampen går? Nei, vi ser begge lagene stå ganske høyt her. Det er en gressbane som var inne på som humper litt her, så de har nok tenkt at det står høyt er lurt. Og så blir det i første fase der å ta duellene. Det er jo en veldig viktig faktor for Røa, det er stort sett å være gode i duellspillet. Først på ball. Pettersen, nummer 6 hos Stabæk, kom fra Kolbotn foran denne sesongen. Og her er Røa veldig slurvete, byr Stabæk på en mulighet. Det er Iris Omarsdotter, har med seg Hagfors Thoresen. Dette er Kjelland, fin ball utover til Noreide Grønli. Stabæk kommer med mange spillere fremover i banen, blåser den over. Ja, angrepet starter jo med en fryktelig passning fra Røa da, så er det Kjelland her som får en ganske ok mulighet til å få det skuddet på mål. Røas trener Geir Nordby, han er jo klar på at de mangler en storskårer. Stabæk er gode med ball, og Stabæk kommer nok til å ha ballen mest i denne kampen.
Her har vi Ingebrigt Sten Jensen, som har fulgt Stabæk I ulike roller gjennom mange år. Hadde det ikke vært for Ingebrigt Sten Jensen og vennene hans, så hadde aldri Stabæk på herresiden kommet opp I toppen. Prøver å etablere litt spill her. Og den over linja. Geir Nordby. Småkjølig vår ettermiddag, men det heldigvis ikke mye vind. Vind jo ofte det fotballspillere hater. Og så har vi så langt sluppet regn. Kjelland blir utfordret der. Legger den over til Bjørnebo. En Stabæk setter fart fremover. De liker å ha en ballbesittende stil. Men her det slurvete. Røa kommer fremover. Ja, bra ball. De kommer med flere på veien over I feltet. Osnesringen slår inn foran mål, og der Skoglund helt sikker. Mye tyder jo på at denne jenta kjemper med Guro Pettersen om en plass I EM-troppen I sommer. Det jo Fiskerstrand hos Lillestrøm som førstevalget. Hos Martin Sjøgren. Men Skoglund først og fremst en fremtidens toppkeeper. Ja, vi så det også her I feltarbeidet. Veldig, kommet veldig langt der. Og bra rekkevidde, men også offensiv og tøff I de situasjonene. Veldig viktig det for en keeper. Hagfors Thoresen for Stabæk. Ja, slår fint utover, men så det offside likevel på doktor Grønli. Det var ikke god medisin av Stabæk. Nei, jeg var veldig spent på om du skal kalle den det hele kampen. Nei da, det skal holde med en gang. Ja da, nei, men hun litt unødvendig der av Grønli, Nora de Grønli, å ikke se den offside hun står I. Har jo hele linja der. Det et viktig punkt det for Stabæk, at vingbekkene kommer høyt. Kommer til å slå mye innlegg her, Stabæk. Den blåser over Røa-spilleren, og da kommer hurtige Sara Jønsson som alene med keeper og kan score! Og skyter utrolig nok til side for mål! Hvordan det mulig av Sara Jønsson? Jeg skal hun jo sette den ballen I nettet. Det sjanse det. Ja, og får jo så god tid her, for vi ser Masdal kaster seg inn. Hun nære på å bare kveste Jønsson der. Da får hun jo så god tid, og den sklir litt av foten, ser vi. Skal jo bare bøye den litt på utsiden av Hildegunn Sævik. Den skal Sara Jønsson sette. Sara Jønsson, datter av tidligere Stabæk-trener Jan Jønsson, som ifølge sportslig leder I klubben, Rikard Jansen, nå både norsk og svensk statsborger. Hun vokste opp I Bærum da pappaen var trener med stor suksess for Stabæk.
Stabæk står høyt oppe og presser Rua-spillerne. Det hjemmelaget som styrer åpningen på denne kampen. Noreide Grønli mye involvert ute på høyre siden, men en svak passning. Se linja, det der! Resten av serierunden spilles I morgen ettermiddag. Hvis vi da tenker på slutspillet og den siste slutspillplassen, så har LSK kvinner nå 10 poeng. Stabæk har 5. Skulle Stabæk vinne her, så går de opp I 8. Da har de plutselig fin kontakt. Skoglund. Bjørnebo. Kommer hjemmelaget fremover, og De Corsi stjeler den. Anna De Corsi. Bra gjort av Rua-spilleren, som nå får hjelp av flere, men Stabæk kommer tilbake med mange. Lysol. Karl-Erik, et viktig poeng når det gjelder Røa jo at to meget sentrale spillere ute med skade. Espås og Svastuen. Men det grunn til å tro at de klare igjen til høsten, og det jo da det virkelig gjelder I et slutspill for å, være med I toppserien neste år. Ja, veldig sentrale spillere som, har savnet I dette Røa-laget. Så, sånn som for Røas del så de, det bra da, at de ikke var motsatt, at de var friske på grunnspillet og skadet på I slutspillet. Suppellen kaster. Per Inge Jakobsen leder Stabæk. Han har en lang trenerkarriere bak seg allerede. Vært assistenttrener for herrelandslaget til India blant annet. Og ledet Avaldsnes I toppserien. Kjelland. Der Noreide Grønli. Bra ball ut av Hagfors Thoresen. Tre inne foran målet. Sævik snapper den. Tatt et tak I kampen her nå, Stabæk, og vi ser fortsatt at det mye, som skjer. Når du slår innlegg. Høye vingbekker. Lysol en av de to bekkene I Røas lag. Stabæk vil ha frispark. Og får det til slutt. Ja, det klart sånn for sent. Sent inn der. Bakfra også, det sånn som kan være litt stygge når man kommer med ganske strak fot der. Sundløv med ballen her. Kom fra en god idrettsfamilie. Faren ble olympisk mester for Sverige I ishockey på Lillehammer I 94. Pettersen. Sævik, det ikke bare motstanderens keeper som bra I feltet. Det også Sævik som bestemt og kommer ut og tar den greit. Jeg har gjort det flere anledninger nå. Ser den fra Pettersen går litt for langt inn da. Så den har litt høyde på. Det bra det av Sævik som offensiv. Vært det ved flere anledninger nå. Viktig det for Røa. Vi nærmer oss de første 14 minuttene av første omgangen på stillingen 0-0. Stabæk har hatt en mulighet, og den var til gjengjeld gedigen. Da Sara Jønsson kom alene med keeper, men skjøt utenfor. Så må ballen
ballen går litt tilbake. Og så slurves det veldig med det frisparket. Her Lysol. Kommer Stabæk fremover med Silje Bjørnebo. Skoglund bak der. Geir Nordby pusher sine spillere fra sidelinjen I kjent stil. Men dette Pettersen for Stabæk, som driver fint fremover. Her har vi Linn Huseby. De bruker gjerne høyresiden. Omarsdotter. Ja, Anderdal som får den skuddmuligheten etter et godt Stavik-angrep. Ganske rett på Sævik og ikke noe hardt, så da har hun null problemer med å stoppe det, det avslutningsforsøket. Pandemien som gjorde at nyvinningen med sluttspill ble utsatt to år. Rød har rykket jo ned høsten 2020 fra toppserien. Kanskje var det veldig flaks med timingen, for mye tyder på at det blir enda tøffere å rykke opp fra første divisjon nå enn tidligere. Tidligere hadde jo første divisjon en sikker plass. Vant du den ligaen, så var det rett opp I toppserien. Nå bærer det inn I et beinhardt sluttspill med en rekke lag fra toppserien på høsten. For å prøve å komme seg opp. Sara Jønsson rask. Hun stikker av gårde der og kommer seg inn I feltet. Men får den for langt foran seg. Hun hurtig, Sara Jønsson. Det viser hun nok en gang. Ja, fullstendig knockout mot Synnerå I den løpsduellen. Dårlig tørt unna at Stabæk får nok en... Men her får din sjanse. Kommer det, og Huseby. Røa sliter kolossalt bakover I banen. Så langt burde Stabæk ha ledet dette oppgjøret. Det har vært et tilbakevendende problem for de blå denne sesongen. At de skårer for lite mål, setter ikke sjansene. Og gir Røa en mulighet. Osnes ringen. Tidligere lynspilleren prøver seg fra distanse. Ja, eneste starter mange av angrepene for begge lag egentlig, med en feil fra motstanderlaget. Selma Pettersen først som gir den ballen bort. Så blir det en ok mulighet for Osnes ringen der. Kan det lure seg lengst til den. Dynamite Girls, Røa, mistet jo en kvalitetsspiller etter forrige sesong I Mathilde Harviken, som gikk til Rosenborg I Trondheim. Da Geir Nordby ledet et mesterlag, så hadde de jo nesten hele landslaget I startelveren. For noen år tilbake med Lene Mykjåland, Elise Torsnes, for å nevne et par av profilene. Og Stabæk, da de var best, så var også Torsnes der. Og ikke minst Caroline Gram Hansen og søstrene Hegeberg. Men det var den gang.
Hvor det Grønli? Ja, ballen mest hjemmelaget. Som ventet. De favoritt I dag. Talentfull nummer 51, Omar Stotter. Og så det frispark. For hva da? Hvordan? Den vel grei. Det ikke noe sånn en klar holdning, men det henger på der for lenge. Så det frisparket korrekt. Nå kommer de til å slå den ballen innover mot 16 meter. Det helt sikkert. De har kommet opp med flere rundt feltet nå. Litt flipperspill her inne. Og keeper gir retur og får den tilbake igjen. Ja, det slås bare med masse luft I. Da lander han bare litt sånn helt klapp og babb tilfeldig. Men det Pettersen som til slutt får en ok mulighet. Litt heldig på den lille retningsforandringen der, Sævik. Pettersen tar med seg Skoglund. En skikkelig duell. Omar Stotter kommer seg fremover. Møter Masdal. Og Rua vinner et innkast. Biggen, Malene. Anja, dere må ha mer I forkant. Ja, kan få det tøft utover kampen. Masdal og Rå I midtforsvaret til Rua. De møter to spillere som ganske bra fart I. Omar Stotter og Jønsson. Så Stabik også innimellom ganske direkte. De liker altså godt å bygge opp spillet og gjerne sentralt for så å bende og brette ut spillet litt senere I angrepet. Osnes-ringen har vært mye med til nå, og så den offside på Bjørlikhev, som jo var ute med skadeproblemer I fjor. Vi viste I seriepremieren Vålerenga mot Stabæk, så holdt jo Stabæk lenge stand. Det var mye på grunn av et enormt forsvarsspill. De blokkerte, de kjempet hele veien, klarte nesten å få med seg poeng. Og så hadde de jo ikke minst da banens beste I målvakten Skoglund. Dette en helt annen type kamp. Her Stabæk favoritter, det var det ikke mot VIF. Ikke fornøyd med dommeravgjørelsen Per Inge Jakobsen. Får beskjed om å roe seg litt ned av fjerde dommeren. Diskusjon om teknisk område, ikke gå utenfor det. Det fristende for en trener å ta steget litt bort fra det området med... Oi, det en smart variant av Røa, som nå kommer inn I feltet, og en avslutning. Skoglund tar den. Dette det nærmeste Røa har vært til nå, Bjørlikhev. Stabæk setter hurtig I gang med Silje Bjørnebo, som driver fremover. Og da ser de retning av Jønsson, og Jønsson på vei innover I feltet. Røa har nok å stri med når angrepsspilleren til Stabæk setter. Etter av gårde der borte. Helt I begynnelsen av kampen holdt det på å bli straffespark. Og Jønsson løp inn I feltet. Heftig engasjement lang sidelinjen om hver eneste dommeravgjørelse. Andre bak.
bra gjort av Pettersen som kommer seg ut der. Den lange fra Bjørnebo mot Justine Kjelland, som jo har vært lenge I klubben. Straks bare 20 minutter igjen av første omgang. Stabæk, det dominerende laget. Plukker greit. Røas mulighet ligger nok først og fremst på en kontering eller to. Osnes ringen mot Kjelland. Får ikke mye plass når Røa Stabæk der overalt hele veien. Snapper den, gjør Huseby. Noen betraktninger utifra det du har sett så langt? Det rotet kampbildet, vi ser det humper og spretter her. Det en utfordring for spillerne. Stabæk mer vant til dette her da. Trener jo her og spiller kampene sine her selvfølgelig. Men det viktig for Røa her å prøve å løfte laget så ofte som mulig. Når Stabæk får tid der med ballen, så det mye løp som går inn bak. Og det ganske mye bakrom her. Selv om Røa ligger litt lavere, det har de slitt med et par anledninger. Det har vært fryktelig nære på at Stabæk har utnyttet det flere ganger også. Se bort fra at det der kampens første mål kommer på en eller annen måte, hvor ballen blir slått bak forsvaret til Røa. Røa prøver å bygge opp et angrep. Men de har mer enn nok å komme seg opp mot midtstreken nå. Da andre avgjørelse rett ved sidelinja der, rett ved Geir Nordby. Innkastet som har gått feil vei. Ser du ikke det? Det reageres det kraftig på. Geir Nordby minst like engasjert som han alltid har vært. Han det engelskmennene kaller on fire nede ved sidelinja. For han dette på ingen måte en kamp med treningskamp preg. Fjerde dommeren får høre det. Skarja! Gå der! Han løper! Blir et frispark her for Huseby og Stabæk. Og så tøyser de det til og gir fra seg den muligheten. Og nå Røa dårlig også. Kjelland setter opp Nordeide Grønli. Og da kommer de fremover med den ene etter den andre. Justine Kjelland her. Hagfors Thoresen der borte. En passningsspille da. Det har vært mye rart til nå. Nordeide Grønli. Stadig vekk med I det oppbyggende spillet til de blåkledde. Hagfors Thoresen her. Får slått den inn foran målet. Og vi får et utspill fra 5 meter. De vil ha corner her, Stabæk. Nå det mye... Nå er det toppserien I kjefting på kampleder. Ja, men det jo feil igjen av dommer da, som ikke ser at den via en Røa-spiller. Her har vi Røas mulighet. Det var et smart frispark ut på kanten, også inn foran målet. Hagfors Thoresen ser etter Sara Jønsson der oppe. Røa kommer unna med den. Mangler presisjonen her, Stabæk. Det absolutt mulig å utnytte det mye bedre enn det de har klart hittil. Sara Jønsson hele tiden på tur, jakter.
bryter det bakrummet og har så bra fart. Kom igjen! Og Sara Jönsson kom til klubben i 2019. Så hadde hun ikke lite erfaring fra Sverige, men har spilt seg inn i laget og fått mange kamper og blitt viktig for Stabæk. Her har vi Jönsson igjen. Ikke noe godt mottak. Kommer Anna de Corsi, en overgangsmulighet for Rua. Rua kan stikke fremover. De kommer med tre spillere. Anna de Corsi mot 16-meteren. Kjelland. Jeg føler veldig her, Karl-Erik, at Stabæk har en helt annen kvalitet fremover i banen enn det Røde har, i hvert fall til nå i matchen. Ja, det blir litt 1-1 på dette Røde-laget, og veldig ofte når Røde angriper så er det de lengst frem i banen som har ballen. Det er ikke noe godt tegn, for da er det litt løp foran ballfører som kan både skape rom og man kan slå på. Hos Stabæk ser det helt annerledes ut, og her får vi disse... Dingbekken da. Noreide Grønli med tidlig innlegg inn foran målet. Det frispark, og det frispark for Røa. Røa-spillet ligger skadet nede. Utoppitt her, Justine Kjelland. Føler nok at hun kan... Stjeler den ballen der, uten å ha laget i frisparket. Hildegunn Sævik skal løfte den ballen opp i retning 16-meteren. Den rutinerte keeperen til Røa. Hun og Linn-Mari Nilsen som veksler på å stå kampene i toppserien. Masdal. Røa jakter sin første seier i toppserien i år. Uavgjort mot Lillestrøm er det nærmeste de har vært. Det var og så de mot Avaldsnes. Det var en kamp der de burde fått med seg poeng. Da styrte de en hel del. To sene skåringer avgjorde for Avaldsnes annen påskedag. Suppellen. Suppellen igjen. Dette er bra gjort av trønderen. Fint utover på kanten. Så er det offside. Nordby etterlyser mer tålmodighet hos spillerne. Kommer Stabæk fremover her. Så ser vi jo at disse to lagene er et godt stykke blant godt stykke bak de aller aller beste. De har ikke den samme spillstyrken som type Rosenborg, Brann og Vålerenga har. Her kommer Erna de Corsi som stikker av gårde mot Bjørlyk Haug. Ser at keeper er ute. Ja, hun prøver nok å slå den ballen mot Alfredsen. Thoresen var lenge i lyn Oslos vestkant før hun
foran denne sesongen. Nei, unnskyld, foran fjorårssesongen tok turen til Navderud stadion og Stabæk. Kommer fint fremover her, Kim Sundløv. Jønsson på vei innover i feltet, det også Huseby, men dette Hagfors Thoresen. Det veldig svagt. Det litt vanskelig egentlig å se hva hun prøver på da, Thoresen. Drar seg fint inn først der. Om hun går for skuddet, ser nesten sånn ut, at hun prøver å legge den i lengste. Eller om hun ser etter en stikker inn i feltet, et innlegg inn i feltet der. Uansett, utførelsen er jo ingen av delene. 10 minutter og 20 sekunder igjen av denne kampen, der Stabæk har vært nærmest scoring. Sara Jønsson var alene med keeper tidlig i første omgang, og skjøt like utenfor. Hun burde ha gjort mål i den situasjonen, men hun var også nær en gang tidligere i omgangen, da hun kom inn langs høyre side inne i feltet, men fikk ballen litt for langt foran seg. Det er Sara Jønsson Stabæk hele tiden ser etter. Nå kommer derimot Rua, Bjørlykhaug. Bjørlykhaug igjen, har med seg Anna De Corsi. Ja, så får hjemmelaget en mulighet på en overgang her. Passningskvaliteten til nå har ikke vært all verden, og det gjelder begge veier. Siri Noreide Grønli. Superveteran inn i feltet fra henne. Keeper kommer ut. Rua har mer enn nok med å forsvare seg, og det kommer en avslutning som blåser til side for målet. Justine Kielland er det som kommer opp der. Ja, god passning, godt løp. Så ser vi Helgen Sævik har rykket litt fram, litt ut fra målet. Og kjempeviktig redning hun gjør, så ikke den stikker imellom forbi der, for da kan det være, var det flere Stabæk-spillere som kunne vært i enden på den, det innlegget. To gode keepere har vært med og bidratt så langt i kampen, men her er lenge igjen. Rua bygger opp et angrep. Sundløv. Ikke mange utenlandske spillere i disse klubbene. Kommer Suppellen. Hva tror du lagene kommer til å fokusere på nå i pausen som begynner å nærme seg og inn mot en omgang nummer to? Nå kan Stabæk bli opptatt av å ta tak i det de gjør med ball. Litt mer presisjon. Snakk om at er de presise i de avgjørende fasene når de skal slå det innlegget. Vi får med oss den her da, fra Sara Jønsson. Sara Jønsson slår den innover mot Huseby. Rua med Erna De Corsi. Det er Corsi de ser etter. Men i alle dager da. Så gjelder det å forstå det samme med Rua da. Jeg hører også Geir Nordbjerg roper på at de må være nøyaktig enn å være presise. Slå bort for mange baller de også. Ruas rutinerte ledere er på plass. Det er jo flere i lederskapet i Ruas som har vært med veldig mange år. Det er jo slik i toppserien at selv om det er mer penger enn noen gang i satsingen, så er det ledere rundt omkring i de ulike klubbene. Hvis de slutter, så er det bortimot krise. Siri Noreide Grønli. Omar Slotter stikker av gårde innover i feltet. Iris Omar Slotter, spissvinkel, keeper redder.
Nok en viktig inngripen av målvakten. Og det blir en corner fra høyre. Sævik er der. Nei, men Jens har en i bakgrunn da. Tre fantastiske prestasjoner. God passning, fantastisk mottak av Omar Stotter. Så igjen da, Hilgun Sævik gjør en strålende redning. Går ned, dekker det skuddet, men fantastisk angrepsspill igjen da. Hvor løpet går inn bak Røa-forsvaret. Det er jo smått utrolig at ikke Stabæk leder denne kampen nå, med tanke på det som har vært av sjanser. Anderdal svinger den innover i feltet. Og vi får en ny corner fra venstre. Nå er det spill mot ett mål. Røa har mer enn nok med å forsvare seg i øyeblikket. Vi ser om det var riktig da. Det ser ut som at det var sist i rå, var det det? Eller om det var... Stabæk-spilleren uansett. Her kommer corneren. Stabæk fyller opp med sine folk rundt mållinjen. Justine Kielland. Innlegget kommer, og Røa nikker ut til en ny corner. Dette er jo en gammel stadion. Husker da jeg gikk på videregående utenfor Sandvika, så hadde vi alltid idrettsdag her på Nadderud. Det har vært kjent for å være friidrettsstadion gjennom mange år, med ikke minst Tyrvinglekene. Justine Kielland skal slå dette hjørnesparket inn foran målet. Og det gjør hun jo bra. Keeper holder den igjen. Hildegunn Sævik for Røa. Overhovedet ikke arbeidsledig i første omgang. Skulle nå Røa få en sjanse å score mål, så vil det jo være mot spillets gang, men de syr ikke sammen gode passninger en gang, og da kommer Stabæk til en mulighet. Keeper redder igjen. Det er Røas beste spiller, målvakten. Og det var nok en gang Jønsson. Erja de Corsi, overgangsmulighet for gjestene fra Oslo Vest. Ja, det er bra gjort av Pettersen og Stabæk, som får sendt den utover til et innkast. Straks bare 3 minutter igjen nå av den ordinære tiden i første omgang. Ja, tatt veldig over her nå. Stabæk er rett og slett bedre spillere for spillet. Vi ser det i mange situasjoner. Passningen i bakrommet igjen da. Men Sari Jønsson er svak avslutning. Det blir en god redning da. Elin Sævik har vært strålende den første omgangen. Suppellen. Her er det Corsi! Og så blåser den rett utenfor stolpen. Det er en ok mulighet det for Røas angrepsspiller, Erner de Corsi. Ja, det blir jo en kjempemulighet. Slås et innlegg. Prøver å klarere Siri Nordøyde Grønli. Og det er et veldig godt forsøk det. Det er plass opp i krysset der. Det er det nærmeste Røa har vært. Ja, denne omgangen er definitivt ikke noen 0-0-omgang. Ja, fint fremover Huseby, og så får hun et dårlig touch på den ballen som ødelegger. Selma Pettersen, her er det Corsi, Pettersen igjen. Hele tiden der oppe så jakter Hagfors Thoresen og Jønsson-ballen. Blir frispark. Røas trener Geir Nordby, han blir vel kanskje hes i stemmen i morgen, for han har vært verbalt veldig aktiv, og har allerede fått minst ett tilsnakk av fjerdedommeren. Ja, men jeg synes det har vært flere anledninger her hvor dommer... Emilie Torkelsen nesten lar seg påvirke litt av reaksjonene fra sidelinjen. Han virket som han ikke skulle dømme det frisparket der. Så gikk han tilbake på det litt senere. Frida, følg! Frida! Det er nå!
Så kommer Skoglund ut, og hun sjef I feltet. Og setter raskt I gang til Noreide Grønli, men nå haster det for Stabæk. Om de skal ha en scoring før pause, opp mot Justine Kjelland, som har på seg Osnes-ringen. Det blir et frispark. Det var vel ikke så mye å diskutere. Jeg har vært veldig frustrert I dag. Mange frispark hun mener hun skulle hatt I dag, Justine Kjelland. Snart får vi vite hvor mye som blir lagt til fra første omgang, hvis helt alt blir tillegg I tiden. Det nesten utrolig. Den slår jo Justine Kjelland ganske bra. Et godt rom, mener jeg. Ingen Røa-spiller som heller klarer å få klarert den. Ingen interesse I noen Stabæk-spiller til å angripe det rommet som de egentlig skal angripe. Veldig passivt. Stabæk neppe fornøyd med uttellingen I dag. Nok en gang sliter de altså I en kamp med å omsette muligheter I skåringer. Og det pause på Nadderud stadion denne vårdagen I Bærum. Det Stabæk 0, det Røa 0. Men her har vært store sjanser, ikke minst for de blåkledde. Siri Noreide, Grønli og de andre gjør seg klare for 15 minutters hvile. Røa har hatt en stor sjanse ved Erne de Corsi. Men de har vært hardt presset tidvis. Gjestene fra Oslo, som har tatt denne veldig, veldig korte turen over hit til Bekkestua. Dette jo to rivaler gjennom mange år. Som har hatt en rekke knalltøffe matcher mot hverandre. Nå reaksjoner, første omgang. Ja, Sara Noreide Grønli, det har blitt mye snakk om banen her, at det litt sånn vanskelig å spille god fotball her. Dere så ut vant til det, men hvordan det? Nei, den har jeg synes jeg strøken også. Den synes jeg ikke jeg skal klage på I det hele tatt. Ok, men første omgang for deres del da. Ja, synes vi det blir en stillingskrig til å begynne med her, og så synes jeg vi tar mer og mer over banespillet, så får vi noen utrolige sjanser, så jeg synes det litt synd at vi ikke leder. Og så skal vi alltid passe på, for dette et farlig kontringslag vi spiller mot. Takk skal du ha. Vi skal få inn Sara Supellen, også kapteinen til Røa. Ja, første omgang oppsummert for deres del. Mange sjanser til Stabæk her etter hvert. Ja, jeg synes vi lar dem ha ballen litt for mye. Vi liksom på halvdistanse hele tiden. Og så ser vi at hvis vi klarer å holde på ballen som vi skal gjøre, så skaper jo vi også noen sjanser på slutten her. Men vi må noen hakke opp I andre omgangen, for vi lar dem holde på litt for mye, synes jeg. Du da, kapteinen til Stabæk, spurte om banen, og så sier hun den helt strøken. Jeg vet ikke om det var ironisk, men virker litt humpete. Ja, men det jo sånn det, ja. Det skal ikke stå her og klage på banen. Det tror ikke det har så mye å si. Ja, takk skal du ha. Sendingen fra toppserien sponses av Norsk Tipping, dagligvarekjeden Coop Prix og husleverandøren Fiskarheden Villan. Ja, 0-0 til pause på Nadderud. Stilte jo begge kapteinene spørsmål om matta her, som dere har snakket litt om. Nordeli sier at den helt strøken, og Supellen har ikke lyst til å klage over det, og det kan man for så vidt skjønne, men hva sier du, Karl-Erik? Jeg ser jo at det veldig mange situasjoner som det kommer en feil på grunn av at ballen spretter og humper litt, og så det ferdig etter det å klare å håndtere det, for at man må bare være klar for det. Men det gjør jo på en måte, som spiller så gjør det på en måte at blikket må være mer på ballen enn det den på kunstgressbanen. Altså du må være helt inn obs på at det kan endre seg. Du kan ikke flytte blikket ditt og se andre steder, så det preger jo litt fotballkamper, min erfaring med det, og det synes jeg ser her også, men det... Vi er tidlig på året, og det grønt og fint, og det gress, og vi liker det. Det god lukt der, så vi tar med oss det. Og nå kommer til med sola på oss her, så vi skal ikke klage. Vi skal ta med en helt annen nyhet akkurat nå, for det har skjedd ting I fotballverden. Tidligere denne uka så kom det jo beskjed om at agenten til Erling Braut Haaland, Mino Raiola, var død, og så ble det demontert. Men I dag så blir det faktisk bekreftet av familien på Twitter at Raiola har gått bort etter lengre tids sykdom. Du kan lese
lese mer om det på nrk.no/sport. Dette har vært en litt sånn merkelig sak, men nå blir det da endelig bekreftet, og det jo kanskje den største agenten I internasjonal fotball som nå borte, Karl-Erik. Ja, og ja, det han har vært et navn og en man har snakket om både I godt og vondt olag, så han har preget internasjonal fotball de store overgangene I lenge nå, så det klart at nå den posisjonen litt mer åpen for en ny som skal ta det, men det hele prosessen har jo vært også ja, fryktelig da, på en måte at det kommer ut en nyhet som ikke stemte, men nå det jo Nå det bekreftet, og det da også agenten til Norges store fotballprofil, Erling Braut Haaland, så får vi se hvordan det påvirker en mulig overgang som det blitt varslet I sommer tilbake igjen til kampen her på Nådru. Nå vi skal se på høydepunktene, Karl-Erik, og det var jo Stabæk som definitivt hadde de største og de feteste sjansene her. Ja, for det var dette bakrommet da, som vi var litt inne på, det Sara Jansson som stikker gjennom meg, nære på å bli kvestet her, men heldigvis så... blir hun ikke det, men her skal hun score. Det en kjempemulighet for Sara Jønsson. Hun ser vi der nære på at hun får en strak fot inn I ankeren der den setter den foten, så det kunne blitt stygt. Men hun står på beina og får jo den kjempemuligheten her å prøve kald og gjøre egentlig riktig leggende lengste, men den sklir av selvfølgelig, ser vi at den drar utover. Mye Stabæk slås inn. Ser vi at den ender hos midtstopper Pettersen, som banker den på og får ikke den langt nok ut I hjørnet, og Hildegunn Sævik da, som gjorde flere gode redninger den omgangen her. Røa, her det utrolig åpent hvor virksom Stabæk helt følger med. Slås den inn her, og så havner den her, og så det en god redning fra motsatt side Skoglund. Det litt sånne sjansene til Røa har kommet. De har ikke klart å spille seg til så mye mulighet. De har litt sånn tilfellig slått litt langt på dødballer. Stabæk klarer mer I større grad å spille seg til sjansen. Dette kanskje kappens beste angrep. Fantastisk passning. Strålende tatt ned av Omarsdotter, og så blir det igjen en kjemperedning da, av Hildegunn Sævik, som står helt riktig, tålmodig, kommer ned og får det skuddet på foten. Men den gjør alt riktig. Bakrom igjen. Stikker inn Sara Jensson. Kjempemulig minne litt om den første på en måte, og så får hun til en svak avslutning her, da, hvor igjen Hildegunn Sævik står rett plassert, selv om hun blir dratt litt ut. Og så blir det et skudd rett på her, men Stabæk kjempemuligheter, så får vi denne her helt på slutten da, fra Dikorsi, som prøver å styre den egentlig ganske god avslutning, egentlig. Den nære på den der, fryktelig nære på at den sniker seg opp i krysset, og det hadde vært en litt sånn typisk scoring, for da var det mye Stabæk I den perioden der, og det var litt sånn, Røa slår litt langt, når de har fått først flyttet spillere opp, så klarer de det, men ellers så ble det veldig mye Stabæk her. Den farten til Jønsson der, den kommer til å skape mer trøbbel for Røa, det føler vi oss ganske sikre på. Ja, men Røa må snakke om det I garderoben, og hvordan skal de håndtere det bakrom, for det alt for enkelt at de ballene blir slått inn bak der. Er det ikke press på ballfører, så må man håndtere det rommet mye bedre, for at det der det kan scores mål her, og Stabæk har hatt tre store sjanser der, så det må være varsko nok for Røa. Vi skal ta en kjapp kikk på tabellen, det har jo ikke skjedd de store tingene der, da, sånn som denne kampen ligger an forløpig. Stabæk forløpig da plassert midt på tabellen med 6 poeng, men kan altså krype opp I ryggen på LSK hvis de vinner denne matchen. Røa, de helt sist og får med seg 1 poeng her I dag, ja, så vil de fortsatt bare ha 2 poeng helt I bunnen. Deilig. Det en god passning mot Eikrem som får rom, og den nydelig. Det så følsomt. Nå skal vi til Ullevål. Her kommer Molde Eikrem igjen. Skal han sette på til 2-0? Ja, det gjør han også. Hei! Magnus Wolff Eikrem blir forskjell mellom lagene. Det var jævla gøy. Veldig gøy å... I dag vi en glad gjeng. Veldig gøy å komme til finalen. Nei, det bare nyte hele opplevelsen. Jeg håper det flere gulkledde enn blåkledde på Ullevål. Kan det være blå? Et blått Ullevål? Nei, det bare å bukse tur til Oslo fort som fyr. Vi gleder oss skikkelig til å komme hit I mai. Det skal jeg gjøre I alle fall. Ja, det I morgen. Det cupfinale på Ullevål. Rikard Jansen, du lagleder for Stabæk. Cupfinale I morgen, bryr du deg I det hele tatt, eller det bare her I hjertet ditt der? Nei, altså det alltid gøy med cupfinale. Nå har vi en viktig andredivisjonskamp mot Arendal litt tidligere på dagen I morgen, så det kan nok hende jeg prioriterer det.
Det høres klokt ut. Du, det har vært et sånn lite tema underveis I kommenteringen. Vi snakket litt med kapteinene. For baner har vært litt sånn tema I toppserien den siste uka, og hva det med banen her? Vi snakket om at den litt humpete som lagleder for Stabæk. Hva sier du selv til det dere byr på? Nei, jeg synes den noenlunde bra. Den er litt humpete. Og det har med årstiden å gjøre, og sånn det å ha gressbane. Altså, så den blir ikke strøken før andre uka I mai. Nei, men da blir den strøken? Da den strøken til slutten av november. Du, det har vært snakk om nytt anlegg også her ute på Nodderud. Hva status der nå? Ja, akkurat det siste jeg så, det vel at den skal være ferdig en gang I 2025. Så vi satser jo på det da. Satser på det. Trenger de sårt et nytt anlegg her ute, Karl-Erik? Altså både da kvinnelaget og herrelaget? Ja, man gjør jo det, og det derfor de jobber med det og har gode planer for det. Så det handler jo om å få en bedre ramme, som en bedre fotballstadion som håndterer den aktiviteten som skal være her. Det jo ikke alt på stell her, men sånn det nå. Og så gressbanen, helt enig, gressbanen en veldig grønn og fin, men jeg jo vant. Man har vært litt bortskjemt her også, for jeg har jo kommet hit ganske tidlig på året, hvor den har vært strøken tidlig også, så det mulig. I hvert fall, det bedre her enn det på Sofiemyr I hvert fall. Det var det vi snakket om tidligere uka, altså den banen ser jo da ikke ut, og den kampen som skulle bli spilt der for onsdag mellom Kolbotn og Avaldsnes, den ble jo rett og slett utsatt fordi banen ikke så ut, og så har vi hatt en sak også denne uka om at Vålerenga, de ville ikke spille mot Brann på Brann stadion, fordi de ville ikke spille på naturgress. Nå har de snudd, og da kan det altså bli publikumsrekord på Brann stadion 5. juni. Det aldri for sent å snu. For selv om Brann stadion ligger mellom de syv fjell, så har Vålerenga tatt I bruk en fjellvettregel. Vi har hatt en veldig god dialog med Brann I løpet av det siste døgnet, og nå har vi sammen funnet veldig gode løsninger, sånn at vi får optimale kampforberedelser for begge lag inn mot den kampen som går 5. juni. Så det vi kjempefløyde med. Dermed blir det folkefest på naturgresset på Brann stadion, selv om Vålerenga hadde et helt annet standpunkt I går. Men akkurat nå, det å snu seg rundt en måned før en sånn kamp, det så fleksibelt kan vi ikke være I toppfotballen. Men nå skal kampforberedelsene til Vålerenga bli gode nok. Vi reiser tidligere til Bergen, får gresstrening lørdagen, enten inne på stadion eller rett ute på Nymark. Og så har vi tilrettelagt at de har muligheten for å trene gress søndagen før kamp. Ja, sånn for oppbyggingen av produktet I toppserien, så var vel egentlig dette den eneste rette løsningen, eller Rikard? Ja, da, det var det. Det var litt synd for oss, for vi var rukket å komme I god dialog med Brann om at vi ta vår kamp på stadion. Men du, hvor viktig det for toppserien å få noen av disse storkampene på disse store arenene? Ja, det kjempeviktig. Da. Og så så skjønner jo jeg at for eksempel en sånn stor arena som Brann stadion, at man ikke ønsker å spille der hele tiden. For da kan det fort, altså 3000 ser jo veldig glissent ut der. Mens et fullsatt stemmemyren ser jo helt strålende ut. Så jeg forstår det, men det klart det viktig. Særlig hvis de klarer å fylle stadion. Da. Vi har jo sett noen bilder fra kamp nå, skal vi ikke dra sammenligning til det, da, men det jo utrolig bilder å se, og håper å få litt av det samme trykket også I toppserien, Karl-Erik. Ja, men de store ligaene, som vi jo en liga som ønsker å se ut I Europa og være en topp 6-liga, det jo uttalt ambisjon, og da må man på en måte by på sånne ting som her, for det bygger produktet. Vi ser har sett det, de store ligaene gjør jo også dette her, vi ser jo bildekamper på Old Trafford, plutselig når United spiller noen kamper der, så skaper det en ekstra interesse, det har Atletico Madrid gjort, det flere klubber som har gjort det I forskjellige, vi har sett Barcelona med det siste. Så det et vanlig grep for å på en måte få den der gløden, og det handler ikke om at det en publikumsrekord, men det handler om at innimellom så må man få flere folk til å se dette her. For at hvis man får 90.000 på kamp nå, så kan det at det 2.000 av de som kanskje egentlig ikke hadde vært på kamp, så kommer de oftere på kamp og ser dette produktet, og så vil like dette produktet som vi gjør. Så det helt avgjørende at vi holder på sånn. Men apropos se ut til Europa, hvis du bare spørre om dette slutspillet som vi nå har innført I toppserien. Det å se på Europa, eller det bare å gå sin helt egen vei? Geir Nordby kalte vel for en Molbo-serie? Ja, det helt, altså det I hvert fall ikke å se til Europa, det helt krise. Rett og slett, så det må vi bare fjerne så fort som bare rakk. Hvorfor det krise? Jo, fordi at tre poeng om våren ikke like mye verdt som tre poeng I oktober, for eksempel. Det så enkelt, og så det noe sånn at altså sporter som har, en sånn tommelfingerregel, sporter som har slutspill, de enten teite eller amerikanske, eller gjerne begge deler. Men tror du at allerede etter en sesong så kan dette bli vraka? Jeg håper det. Og bør erstattes med det gamle eller noe midt I mellom? Nei, en serie skal være
Du tar x antall lag, spiller hjemme og borte og teller opp. Det min holden. Enkelt og greit, så denne debatten helt sikkert ikke ferdig med dette. Olav, det straks klart for andre omgang, og det står forløpig 0-0. Per Inge Jakobsen, Stabæks trener, tar med seg spillerne ut på banen. Det klart om ikke lenge for de neste 45 minuttene. Sendingen fra toppserien sponses av Norsk Tipping, dagligvarekjeden Coop Prix og husleverandøren Fiskarheden Villand. Ja, Per Inge Jakobsen, dere hadde mange store sjanser i første gang, sleit litt med uttellingen. Hva har du sagt til spillerne dine her i garderoben nå? Nei, vi har ikke hatt så mye fokus på det, men vi har mye fokus på at vi, jeg synes vi for dårlig i andreballspillet. Jeg synes vi har for alt for store avstander i laget, som gjør at vi må tørre å stå etter. Altså enten så må vi gå høyt samlet, eller så må vi gå lavt, legge oss lavt kompakt. Så jeg synes ikke vi var særlig gode på noen av de delene der, og så må vi begynne å sette sjansene våre. Greit, takk skal du ha. Da ønsker dere lykke til med andre omgangen. Stabæk som altså dominerte denne første omgangen, men som ikke fikk utdeling. Skal vi få inn Geir Nordby, også treneren til Røa. Ja, Geir Nordby, Sari Jønsson har en voldsom fart. Har dere snakket litt om hvordan dere skal prøve å stoppe henne nå, eller? Nei. Nei, hva har du snakket om da? Ja, vi har pratet mest om vårt eget egen prestasjon. Vi må tørre å gjøre litt mer enn det vi har gjort i første omgang. Selvfølgelig litt mer struktur også, som gjør at vi hindrer de farlighetene som du nevner med de motspillerne som er ganske gode og raske. Men så må vi tørre å spille litt mer fotball selv, og dette var jo ikke så bra. Lykke til! Tusen takk! Stabæk har avspark i andre omgang og skal angripe målet til høyre. Thea Lønneken har kommet inn i pausen ut med veteranen Siri Noreide Grønli. En endring også på Røas lag. Inn her med Vilde Annette Fjeldal og ut med spissen Anya De Corsi. Og Stabæk rett i angrep. Røa må bare rense unna her. Et Stabæk-lag som har som målsetting å komme inn i det beste slutspillet med topp 4. Da behøves en trepoenger. Lønneken. Det en stor fotball-lørdag på kvinnesiden. Senere i dag i Mesterligaen. Wolfsburg mot Barcelona. Barcelona som jo i sitt lag har tidligere Stabæk-spiller Caroline Graham Hansen. PSG møter Olympique Lyon i den andre kampen klokka 21. Dette jo begge klubber som har spilt en rekke kamper i Europa. Men det begynner å bli noen år siden. Norge har to plasser internasjonalt. Og Mesterligaen har jo fått veldig mye mer penger. Og et helt annet konsept hvor man jo nå har gruppespill på høsten og ikke bare cupkamper. Røa i angrep her. Assistentdommer har flagget nede. Dette i Bjørlikhaug. Bjørlikhaug igjen. Vender de spillet. Prøver å flytte på Stabæk-spillerne. Kommer seg fint fremover bekken. Lysol. Setter opp Fjeldal. Osnes ringen. Slår inn foran mål, og det blir et hjørnespark. Den går ut fra Sundløv. Vilde Fjeldal, som har kommet inn på, har hatt mye spilletid også tidligere for sitt lag. Den ble satt på benken fra start i dag. Og Røa nå, kanskje er det en dødball som skal gi laget et mål. Ja, kan være det typisk hvis det skjer nå, for det var unødvendig av Stabæk å gi Røa denne muligheten. Fjeldal inne ved keeper. Vilde Fjeldal har tatt plass ved Skoglund. Og Røa biter seg fast og får til en avslutning. Målvakten får til slutt kontroll. Og det frispark. Blir revet over ende der inne ved dørlinja.
Skoglund er irritert. For i avslutningen her da. Ser kanskje ut som at det har gått akkurat på utsiden da, men er på den Skoglund. Gjør en god redning der. Så ser vi det her da, ute, og så det Kjeldal som kommer litt borti da. Sparket er greit, men det ikke noen grunn til å bli så veldig sur og sint av det. Kommer Lønneken, Thea Lønneken, innbytter den. Åh, nesten frem til Omarsdotter. Her kommer Hagfors Thoresen for Stabæk. Flere spillere nå inne I feltet. Stabæk holder et lite trykk. Og vinner et innkast. Resten av kampen I den sjunde runden I morgen. Arna Bjørnar, LSK Kvinner, Rosenborg møter Lyn. Vålerenga tar imot Avaldsnes. Og Brann Kolbotn. Det har jo vært en veldig spesiell uke for Jon Arne Rises Avaldsnes. De var klare for å spille mot Kolbotn på onsdag på Sofiemyr stadion. Banen ble ikke godkjent, så de var nødt til å reise tilbake til Karmøy med uforrettet sak. Skjønt de fikk nå I hvert fall sett kamp I LSK-hallen. Lillestrøm mot Vålerenga. Det frispark for Stabæk. Svak, bare slår den ut over sidelinja. Gir Røa et innkast. Her kommer Masdal. Aksel Rå I midtforsvaret sammen med Synne Masdal. Og blir fremover med Suppellen. Bruker tid nå, Røa. Lønneken. Ja, fin ball fremover. Omarsdotter stikker. Omarsdotter får tak I den. Lønneken med utvendig. De kan doble på kamp. Opp mot 6 minutter av andre omgang. Stabæk jakter sin første store mulighet etter pause. Forslått den inn foran målet. Og en heading som går utenfor. Der hun igjen, Sara Jønsson. Ja, men det blir nærme det. Et godt innlegg, hardt innlegg. Så ligger Jønsson akkurat bak ryggen til Masdal der. Prøver på det riktige å bare styre den I lengste. Vanskelig å få den på mål for Jønsson. Rett til Lønneken, som gir fra seg ballen til Omarsdotter. Omarsdotter kommer igjen. Thea Lønneken der borte, nesten borte med Grava for friidrett. Ja, har vært veldig aktiv etter at vi kom inn til pause, Lønneken. En veldig energisk spillertype, nummer 4 hos Stabæk. Det rom over mot høyre. Ja, litt svagt der av Pettersen at hun ikke ser Lønneken, som hadde masse plass ute på kanten. Først nå får Lønneken ballen. Stikker fint fremover innbytteren.
kommer Anderdal, som ny denne sesongen etter overgangen fra ØL Oslo. Keeper langt ute, og nærmest med en ekstra utespiller. Sundløv. Stabæk spiller og spiller. Lønneken. Bjørnebo. Lønneken igjen. Her kommer Thea Lønneken I duell der borte. Masse tette dueller. Liten plass for Stabæk. Det stort sett Stabæk som... som vinner disse duellene da. Så klarer de ikke å skape en sjanse der. Fyre løs, men det jo langt unna å treffe mål. Prøver å presse ned med strak vrist der. Så det veldig mye skru I ballen, og så blir det enda mer skru I ballen etter at hun bommer på den Kjelland. Ja, den faktisk I retning hjørneflagget. Skremt nok ikke keeper. Kjelland opp mot Jønsson. Kommer de frem her med Huseby, tar med seg Hagfors Thoresen, flere innenfor av mål, tidlig innlegg. Og så da Lønneken som klinker til, blir blokkert. Overgangsmulighet for Røa. Skal se om de klarer å ta vare på dette, men det gjør de ikke. Det blir veldig få spillere som tilbyr seg. Assistent over oppe flagget, og det en offside. Hjelper ikke at Jønsson setter den ballen I målet. Ja, igjen I bakrom da. Skal vi se her om den tror den var riktig. Men det typisk for Stabæk da. Denne gangen så avslutningen til Jønsson mye vassere. Da blir den avblåst offside. Offside. Osnes-ringen. Kommer seg Lysol. Høyrebekken kommer høyt opp I banen. Og Stabæk bryter. Stabæk kan få en konteringsmulighet nå. Sara Jønsson som så rask stikker av gårde. Og Røa slår den ut til en corner fra venstre. De må passe på Sara Jønsson, Røa. Plutselig hun alene med keeper. Og neste gang kan det være at Jønsson setter ballen I mål og får den til med godkjent. Det et bra trykk fra Stabæk her nå, selv om ikke skapt så store sjanser, så har vi et trykk her. Justine Kjelland med masse spillere helt inne foran keeper. Målvakten kommer ut, slår den utover. Røa baktunge, de har bare en der oppe. Det blir en lang vei. Bjørnebo for Stabæk utfordrer. Og det blir en corner fra høyre. Silje Bjørnebo. Malene Vik Alfredsen.
var det som jaktet scoring i den situasjonen. Hun har for øvrig spilt hos nettopp Stabæk. Ja, men kjørte på bra der. Satt fart alene, var veldig alene. Klarte å riste løs seg igjen. Stabæk-spillet havnet en mot en. Får ganske mye ut av den da. Suppellen skal ta hjørnesparket. Og inn foran mål Vatseler også. Der er Osnes-ringen med flere. Det er mulighet nå for Røa på en dødball. De er på jakt etter sin første seier i toppserien i år. Masdal. Lønneken. Nei, det er veldig unøyaktig. Og det har skjemmet noe av kampen i dag. Det har vært mye dårlig passningsspill. En gjeng supportere som heier er entusiastiske oppe på tribunen. Fuglem er der for Røa. Bra gjort av Fuglem. Nå får de til et innlegg. Utspill 5 meter. Straks kvarter ut i andre omgang for Geir Nordby og hans lag. Blir det poeng her, så er de oppe i 2 poeng etter 7 omganger, hvis det blir uavgjort. Stabæk kjører fremover, får en mulighet, kan stikke ut til Lønneken. Og taper Lønneken den duellen. Her har vi Linn Huseby. Linn Huseby. Fjeldal mot Pettersen. Bjørlikhaug stikker frem i banen. Der er Sunniva Skoglund. Mon tro om Røa klarer å til og med få en scoring og vinne denne kampen. De er ikke favoritt i dag, det er Stabæk. Ingrid Hjelmseth sitter bak Per Inge Jakobsen der, tidligere landslagskeeperen til Norge. Så vidt jeg har skjønt på deg, Karl-Erik, så har du tro på at Stabæks keeper, Sunniva Skoglund, kan gå samme vei som hennes trener nå, Ingrid Hjelmseth, nemlig inn i det norske A-landslaget. Jeg har noen forutsetninger som er veldig bra. Jeg er bare 19 år, det er sjelden man har keepere som så modne, både fysisk og taktisk. Jeg synes hun er flink til å lese spillet. Mot å komme seg ut når må det. Veldig spennende keeper. Tvil om det. Så kommer Jønsson i en løpsduell. Men taper mot Vatseler også. Stabæk plukker opp igjen Huseby. Jønsson. Der borte er Lønneken. Folk inne i feltet. Kan bli en mulighet etter for Stabæk. De bruker tid. Bjørnebo. Skapte jo mange store muligheter i første omgang. Ikke så mye til nå, men her da! Så blåser den i nettveggen.
Huseby. Ja, veldig godt tatt ned der av Huseby, men hvor Røa forsvarerne da? Får gå fryktelig tett på Sævik der. Vinkeren ganske smal. Kan også slå inn der, se på Sara Jønsson som står helt alene, kan bare servere den som en passning. Hadde den sjansen blitt enda større. Linn Huseby har jo en søster som spiller i Vålerenga. Ikke noe hens, mener dommeren. Omarsdottir stikker fremover i banen. Huseby, Hagfors Thoresen, Jønsson inne foran mål, prøver å skyte. Keeper slår ut en corner. Ja, hvorfor ikke? Prøver en mulighet der. Ja, blir han slått. Huseby som legger den ut. Skal vi se den, om det et innlegg eller om det et skudd. For skuddet der, bare klapser den over. Forlenger den over, kontrollert der, Hildegund Sævik. Stabæk kommer igjen opp med flere spillere. Inn foran målet, pakker inn keeper. Det jo ene kø. Inne ved målvakten. Innkast for Justine Kielland. Et kjempefeil kast. Det tok litt tid før det ble sett. Slipper det ned i bakken. Kielland. Det skal tjenes for forsvar da. Sentrale midtbanespillere. De tar sjelden innkast. De burde jo klare å gjøre det allikevel. Ikke mange innkast jeg har tatt i mitt liv heller. Det tror jeg ikke Justine Kielland har gjort heller. Så var det ikke sånn ut. Stabæk prøver igjen. Fester et grep. Angriper, har ballen mye. Men de sliter med å score mål. Og det er som treneren har vært inne på før kampen, at de har spilt gode kamper, men fått lite igjen. Står bare med 5 poeng før denne runden, og trenger sårt seier om de skal ha håp om å være med i det beste sluttspillet, som vi har vært inne på flere ganger. Røa nikker unna. Anderdal her for Stabæk. Kan de løfte den ut på kanten? Omarsdottir inne i feltet. Der Jønsson. Der Omarsdottir! Og hvilken mulighet! Det ikke over Lønnøkken. Ikke straffespark, mener dommeren. Kampleder godt plassert. Vinke spiller videre. En enorm sjanse for Stabæk hadde vi akkurat nå. Ja, og interessant den situasjonen med Kielland der også. Skulle Stabæk ha straffe. Stort trykk Stabæk har etablert nå. Røa skal snart gjøre to bytter. Få på friske bein. Vi ser at dette tøft, det presset de har mot seg. Inn kommer Mia Huse. Tidligere Kolbotn-spiller, innkommer Rakel Renolen. Alfredsen ferdig spilt for i dag. Det også Engås. Vi snart halvspilt andre omgang. Dommeren ikke fornøyd med hvor det frisparket skal tas. Kan være vi får en 0-0-kamp. Så fall den første av TV-kampen i år som ender målløst. Masdal skal ta frisparket. Kommer til å løfte den ballen inn mot 16 meter. Synne Masdal. Vatseller og inne foran mål, og den går via en Stabæk-spiller. Det blir et hjørnespark fra venstre. Fuglem der inne på Røa. Da får vi den store, store sjansen da. Innlegget Omarsdottir som ligger på bakre. Oi, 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 oi,
Nej, vi ser hur viktigt det är att stopparna går ner när keeper är ute. Får vi den här? Är det straffe? Är inte på ball där röda spelaren. Här är det corner den andra vägen. Stabæk får nicket undan. Det sker mycket akkurat nu i kampen. Pettersen upp mot Jönsson, men hun taper en duell. Forbi Suppellen i heftig duell här med Lønnecken. Rua øyner virkelig muligheten for poeng. Stabæk, Karl-Erik, er jo rett og slett ineffektive kampen sett under ett. At fire kjempestore sjanser nå, og skulle nok sannsynligvis at det hadde vært hatt en mulighet fra 11-meteren også. I fotball så regner man jo med at hvis du har 3-4 store sjanser, så bør du ha en scoring. Sara Jönsson tar med seg Omar Stott i litt spissvinkel. Enkelt for keeper der. Hildegund Sævik, det sier mye om matchbildet at Røas keeper så langt har vært lagets beste spiller. Ikke på grunn av denne redningen, men hun har hatt flere andre veldig fine og viktige inngripner i kampen. Hildegund Sævik. Plass for Stabæk. Nå kan de stikke av gårde. Så bryter Osnesringen for Røa. Hun trenger støtte og får det av Bjørløkhaug. Mulighet for skudd. Skoglund vipper over til et hjørnespark. Et langskudd. Suppellen klinker til fra distanse. Har jo hatt et par sjanser i første omgang Røa til å score. Og her drar hun til med høyre bein. Fantlig bra klem på det skuddet, men det går rett på Skoglund da. Sånn usikker på at Skoglund prøver på. Hun prøver å dytte den opp, eller hun prøver å dytte den over. Men hun bare skal dytte den til seg selv. Suppellen skal ta dette hjørnesparket, og de kommer opp med Masdal, midtstopper nå, Røa. Nesten hele laget inne i feltet, Masdal header, helt ufarlig. Ja, men det er bare fordi at hun ikke får noe ordentlig treff på den, er det en ok mulighet til for Masdal. Røa-lederne, de koser seg på kamp. Da er det Stabæk som snart skal gjøre et bytte, få på friske bein, som kan bidra helt mot slutten av kampen. Vi venter på neste stopp i spillet, Lønnecken. Har vært veldig aktiv etter at hun kom inn ved pause. Bjørnebo svinger inn foran målet. Bjørlykhev forsvarer Røa her. Og der er Hagfors Thoresen. Fremover!
Det drøyer litt med det forventede byttet til Stabæk. Det var Lotto, U19-landslagsspiller for Schweiz, som gjør seg klar nede ved sidelinjen. Hun er både norsk, italiensk og sveitsisk statsborger. Det blir faktisk et dobbeltbytte for hjemmelaget. Tidligere Klepp-spilleren Ina Kristoffersen skal også inn på. Silje Bjørnebo er ferdigspilt for dagen. Maren Hagfors-Toresen har også gjort sitt for denne dagen. Det begynner å haste litt her nå. Vi skal få skåringer. Ikke så mye mer enn 16 minutter igjen av ordinær spilletid. Stabæk stjeler den ballen der nede ved 16-meteren. Kommer seg bredt ut i banen. Jønsson inne foran målet. Dette er Justine Kjella. Tar med seg Sundløv. Har ballen mest Stabæk, men de trenger en scoring også. Valotto, bra gjort av innbytteren som klinker til. Og nå da er det offside. Og det har vært en hel del offside som har ødelagt for Stabæk i dag. Jeg sitter med en sånn følelse her, på en måte er sånn nesten dag for Stabæk. Jeg synes de har bra trøkk, men så er det sånn nesten i disse avgjørende situasjonene. Har bra trøkk inne, men blir ikke ordentlig farlig ofte nok. Oi, sånn. Det der er da overfall. Klart frispark. 297 tilskuere. På Nadderud stadion denne lørdags ettermiddagen på den siste dagen i april. På arbeidernes dag skal vi ha nye matcher i morgen. Frispark for Stabæk. Kielland løfter inn foran målet. Keeper kommer ut. Vært veldig kontrollert og sikker Hildegunn Sævik i denne kampen. Fuglem. Nå er det plass borte på kanten. Ja, kampens beste spiller. Hildegunn Sævik, det sier jo litt om kampbildet også, selvfølgelig. Det har vært helt avgjørende for å Stabæk stå med null mål hittil. Men det er ikke slutt, Karl-Erik. Her er fortsatt noe tid igjen. Det er ganske typisk i fotballkamper at det kommer en scoring eller to helt mot slutten. Da er gjerne folk slitne. Kommer misser på grunn av at kreftene tar slutt. Konsentrasjonen blir dårligere. Og i og med at vi har flere bytter, så blir det nok i hvert fall et par minutters tillegg i tiden. Det har vært veldig lite skader i denne kampen, heldigvis. Vi er jo inne i nå en svært hektisk kampperiode. Det var jo runde sist helg, runde på onsdag og nå denne helgen. Sånn er det nødt for å bli for å få unnagjort nok matcher til EM-pausen. Her er Valotto. Her er Valotto for Stabæk og får den for langt foran seg. Har ikke nok kontringskraft dette røde laget. Mangler jo Espås da, som er skadet. Hadde virkelig trengt inn i et kampbilde sånn som
Det nå. Men hun forhåpentligvis for Ruastell klar igjen utover sesongen. Og til høsten, hvor det endelig skal avgjøres om de får lov å være med i toppserien neste år. I dette bebudede sluttspillet, som så kontroversielt. Kommer sjansen. Og nå kommer sjansen som ender i scoring. Det Iris Omarsdottir, talentet til Stabæk, som gjør 1-0 etter 78 minutter. Og det mildt sagt fortjent utifra hva som har skjedd. I denne matchen juniorlandslagsspiller for Norge, Omarsdottir. Hun sniker seg inn foran målet og setter den ballen inn i nettet. Stabæk 1, Røa 0 på Nannerud stadion. Ja, fullt fortjent her, bygger de angrepet opp, og så kommer den til slutt litt tilfellig da, til Omarsdottir. Ikke ment passning det der, men Omarsdottir våken og bruker utsiden av foten smart til å løfte den forbi en utrustende Hildegunn Sævik. Stikker bare foten fram der, Anderdal. Blir jo en fantastisk assist da. Ja, absolutt. Og med høyre fot skårer Omarsdottir. Helt nede ved stolpen plasserer den ballen forbi keeper. Per Inge Jakobsen og Hans Stabæk kan være på vei mot 3 poeng. Skulle de klare det, så de oppe i 8 etter 7 omganger. Da de 2 poeng bak LSK kvinner før Lillestrøm skal spille mot Arna Bjørnar i morgen. Og setter et heftig press på Lillestrøm-jentene. Nå fortsett å gjøre det da! Du får beskjed, eller vil du ikke? Cass! Røa har fortsatt noe tid på seg. Straks 80 minutter av matchen. Det som et tilbakespill å regne. Alt for enkelt. Først og andre! Vi skal ikke her inne. Skal Stabæk nå klare å doble ledelsen? Det en bitteliten skade her. Valotto ikke fornøyd med dommeren. Det Bjørlykhev som gikk ned for telling. Høyt spark det her, og så det en liten kollisjon. Men det har gått bra. Vanskelig å se egentlig hva den lille dytten da. Men, Masdal skal ta dette frisparket, Karl-Erik. Røa har ikke gitt opp. Men det har vært veldig tamt det de har gjort fremover. Veldig lite har de rødkledde skapt i dag. Kess! Kom når du klar! Kjøp! Her det et frispark, det blir et gult kort. Til innbytte Fjeldal etter duell med Sundløv. Kampens første gule kort på Nadderud stadion. Etter en takling. Det har vært en fair spilt match. Kommer for sent inn der og får det gule kortet. Alt for sent inn, det bør hun jo se. Bør avbryte den, det forsøket på noe ball. Kjelland, plass der ute på venstre side. En scoring til nå for Stabæk, så dette avgjort. Et 1-0 resultat betyr at Røa blir stående igjen med 1 poeng og sist på tabellen. Ok, dommeren sier at her skal vi ha et innkast for Røa, og da var det vel et feilkast da, som hun har reagert på. Slår de langt tidlig fremover der, Stabæk, Masdal. Thank you.
Her det mye diskusjoner. Per-Inge Jakobsen borte og prater med fjerde dommeren. Det har jo vært noen samtaler med han underveis i dag. Både fra Stabæk og Røas trener. Frispark blir det. Etter den duellen mot Suppellen. Ja, men jeg må være så ærlig at i dag så har hoveddommer gitt begge trenerne en god grunn til å gå bort og diskutere litt med fjerde dommer. Det har vært litt unødvendig feilavgjørelser. Så det jo en straffesituasjon her. Som vi hadde tidligere i kampen. Det mye tyder på at Stabæk skulle hatt en straffe. Men nå det Justine Kielland på et frispark. Fin variant, tar med seg Anderdal. Til inn foran målet, og det total kaos hos Rua. I alle dager, de får med nød og neppe spilt den utover sidelinja. Ja, Hamas der blir jo ikke noe slås inn i farlig rom. Det mange spillere inn foran Nilgun Sævik. Klapp og bab, som det ofte blir da. Hva sier det om den straffesituasjonen, Olav? Så etter å sette den live en gang, og jeg har jo bare fått en reprise, så kan det virke som at Stabæk skulle hatt en straffe. Men skulle vi gjerne sette en mer for å diskutere den. Men du er ikke imponert over dommeren i dag, men det har jo vært en egentlig enkel kamp å dømme. Bare et gult kort, snille lag. Det burde jo være rimelig kurant. Stabæk forsvarer seg og får spilt den oppover mot målskoreren Omarsdottir i duell med Fjeldal. Nå skal vi få et bytte hos gjestene. Ut med Osnes ringen. Og inn kommer Cassandra Bogere. Bogere ny i laget denne sesongen. Bogere innbytteren. Da slår de bare bort den ballen. Kommer her Huseby, tar med seg Valotto. Er rom ute på kanten, velger de å slå inn foran mål sentralt i banen. Rua får den med Fugle. Og nå haster det veldig for Rua om de skal ha en utligning og få med seg poeng fra Nadderud stadion. De nødt til å være mye mer presise i sitt passningsspill. Og her rører de bort ballen. Og det blir et innkast. Et innkast for Stabæk. Og et Stabæk-lag som skal bytte. Inn kommer Maiken Bjørndal. Sara Jønsson, som hele tiden har vært en trussel mot Røas forsvar. Hun går av banen og har jo hatt flere store sjanser i dag. Men har ikke klart å gjøre mål. Meget hurtig spiller, norsk-svenske Sara Jønsson. Du har bare slår den unna, klarer ikke å sette sammen passninger. Og Stabæk kan igjen bygge opp et angrep. Det tre minutter igjen av den ordinære tiden. Dette Valotto. Den rette Fugle. Bjørndalen der oppe. Stabæk-spiller skadet. Spillet går forløpig videre. Det målskårer Omarsdottir som ligger nede. Har fått en lei smell i beinet. Men det ikke hodeskade. Da blåser man ikke av umiddelbart. Nei, men Stabæk kan jo spille ut ballen her for å... Det akkurat det de gjør, Karl-Erik. De spiller ballen ut over sidelinja, slik at vi får behandling av Iris Omarsdottir.
Olav til inn. Så vi får den situasjonen da. Blir tråkket på. Får ikke noe vridning heldigvis. Den bare vond. Veldig vond for Omarsdottir. Tror ikke det noe alvorlig. Omarsdottir som løp inn I felt og skåret fra kort hold tidligere I omgangen. Kan bli matchvinner på Nadderud stadion I dag. Omarsdottir hun skal ut og inn kommer Lundblad etter korona. Perioden så har man jo gått fra 3 til 5 innbyttere. Det var jo noe som ble innført midt under pandemien, og som man har fortsatt med. Får vi den skåringen da. Flott hvor våken den på den, og bare løfter den. Ja, for det ikke gitt at det der skal være mål. Nei, men her Hilgun Sævik gjør en god jobb der, kommer ut, og det avslutter at hun løfter den litt over bakken, så den finner plass imellom låret da, og armen til Sævik. Lagt til 3 minutter fra denne andre omgangen. Kjelland vrir over mot Thea Lønneken. Stabæk kommer fremover nå med flere spillere I gode posisjoner. Der borte Lysol for Røa. Røa sliter med å spille seg ut av egen halvdel. Ja, ikke klart å få noe trykk mot Stabæk-målet mot slutten her. Det man kanskje kunne håpe på. Det man løfter frem litt flere spillere og begynner å slå litt lengre. Har ikke det... Styrken I laget sitt, Røa. Nordby har vært klar på at de blant annet mangler en storskårer. Målet til Dynamite Girls I år å overleve I divisjonen etter at de rykket opp I fjor. Stabæk har noe mer spillstyrke å komme med. Så har de justert tilleggstiden fra 3 til 4. Det to skadede Stabæk-spillere. Rene slagmarken her. Det nok mye slitne bein her. Ja, ja, ja. Vent nå. Vent nå. Det som at dommer også har fått seg en... Et eller annet. Huseby det som ligger nede hos Stabæk. Det var jo usikkerhet rundt flere av Stabæk-jentene hvorvidt de kunne spille. Hvordan går det med dommeren, må han tro? Ja, han må jo få en lege ut til dommeren, da. Var det en kollisjon som ikke jeg fikk med meg, Olav? Fikk du med deg nå, eller? Nei. Iris Omarsdottir, målskåreren kåret til Stabæks beste spiller. Her får vi situasjonen, og det da med... Ja, det den, ja, det ser vondt for kneet ut på den der. Ikke heldig den... Så Lønneken jo oppe igjen da. Og her har vi dommeren. Ja, vi får ballen I ansiktet, ja. Det som skjer. Man får den I ansiktet uten å være klar for det, så kan det være veldig vondt. Det her så litt verre ut for Anderdal, altså. Måten hun landet på kneet sitt der. Jeg virkelig håper at det... Det alvorlig. Og det ser ut som om kamplederen klar til å fullføre matchen. Emilie Rodal Torkelsen, internasjonal dommer, som også skal dømme på neste øverste nivå for menn I løpet av sesongen. Ballen skal droppes, det betyr at det var ikke grunnlag for frispark. Ingenting som tyder på at Røa skal slå tilbake og få en utligning helt på tampen. Stabæk på vei mot en veldig fortjent seier. De har ført denne kampen egentlig hele veien. Røa bare et par sjanser. Stabæk et helt annet antall. Nå kommer de med Valotto.
Litt over minutt igjen av den tillagte tiden. De rekker en sjanse til mot slutten. Tenk om Rua nå mot spillets gang skulle få en utligning. Det vil nok få Stabæk føle som et fotballeran. Det vil vel fort også bli lagt i mer enn de fire minuttene siden vi hadde dette brekket i tilleggstiden. Er der oppe Bjørndalen for Stabæk, får ikke kontroll, da blir det Fugle mot Røa. Ja, nå står Røa godt opp med mange spillere, må du bare lempe den ballen fram. Lysol klinker oppover, men fant ikke Fjeldal. Ja, men det ikke noe villig Røa lag til hverken gå i duell eller i rundt der ballen faller ned. 20 sekunder av den tillagte tiden gjenstår. Fjeldal taper en duell. Røa kommer her nå, det kan være siste mulighet i matchen. Inn foran målet, Bogere er det. Bogere med en stor sjanse. Innbytteren for Røa i duell med keeper Skoglund. Der var de nærme, helt på tampen, til å kunne få en utligning. Han holder på å snike seg gjennom, og der kan Røa-spilleren sette den. Men det er bra keeperspill, offensiv keeperspill. Da ser vi hva hun får igjen for det, Skoglund. Snart kan dommeren titte på sin klokke. Vi er på over overtid. Men på grunn av skadeproblematikken så blir det litt ekstra i tillegg på Nadderud stadion. Stor sjanse altså for Røa helt mot slutten her. Masdal klinker den oppover i banen mot Fjeldal. Røa har noen sekunder på seg ennå før det skal blåses av. Men nå må de inn foran mål. Det haster veldig, og så lykkes det ikke. Og da er nok dette kjørt, for nå er vi straks fem minutter på den tillagte tiden. Iris Omarsdottir ser ut til å bli den avgjørende spilleren i dag. Med sin scoring i andre omgang. Ja, det virker som at hun la til dommer legger til to minutter da, kanskje, for så kan de ha det minuttet her å spille på. Her får de et frispark. Ja, da kan de bare løfte den ballen fram. Da er det bare å sende alle opp i angrep. Det er ingen grunn å holde noe tilbake her, Røa. Absolutt ikke. De har fått en ekstra mulighet gjennom noe mer tilleggstid. Barlotto løper inn på banen for Stabæk. Det er ikke grunn til å stå igjen med flere spillere. Bare slå den inn. Røa skal klinke den ballen opp mot feltet. Og de spiller kort. Og de spiller til Fuglem. Fuglem mot Bjørndalen. Fuglem stikker av gårde. Fuglem på vei ned mot Ørlinja. Blir revet over ende. Det er et soleklart frispark. Ja, og sender også opp keeper Sævik. Det er som en cup-match nå for Røa. Nå har de tømt målet sitt. Målvakten er straks inne i feltet. Her er hun på 16-meteren, Hildegunn Sævik. Det er et helt lag der inne som jager desperat en utligning for å få med seg et poeng. Over til inn foran mål, og så ligger det ballen i nettet. Det er 1-1, 1-1 for Røa, motspillets gang. Snakk om utvikling på matchen. De har nesten ikke skapt noe i hele fotballkampen. Og så skårer de på det som er det siste sparket. Nei, men den er ikke godkjent. Er ikke godkjent. Offside får vi beskjed om her. Røa var i fotballhimmelen i noen få sekunder. Det var elleville jubelscener, og så blir det en annullering. Dommerteamet får kjeft der borte. Da er det sannsynligvis en spiller da. Vi må se dette her igjen, men om det er en Røa-spiller som står i veien i offside som påvirker situasjonen. Mildt sagt, heftig avslutning på kampen. Men dommeren ble skadet. Spillerne ble skadet. Det ble lagt i mye mer tid enn det som egentlig var planlagt. Så kjører Røa kolossalt på. Ballen ligger i nettet, men så blir den ikke godkjent. Fra ellevill jubel til dyp fortvilelse. Ja, det er nummer 21. Fjeldal. Fjeldal som ligger foran Skoglund. Assistentdommer ser det der borte. Ja, og om hun er i
i offside-posisjon, og det er hun. Kan hun se ut som at hun er, og da skal den være riktig. Og Geir Nordby, han løp inn mot kamera. Og tenkte at nå har vi fått med oss et poeng. Men så gjør de ikke det likevel. Og kampen ender med Stabæk 1, Røa 0. Det var litt av en avslutning på omgang nummer 2. Sendingen fra toppserien sponses av Norsk Tipping, dagligvarekjeden Coop Prix og husleverandøren Fiskarheden Villan. Vi venter på reaksjoner fra andre omgang. Og Røa er langt nede nå etter det som skjedde. Fuglem og medspillerne trodde de hadde fått 1-1 i en kamp som ble en forsvarsmatch for Dynamite Girls, men hvor de ikke ga opp og fikk da denne ekstra sjansen på tampen. Men assistentdommeren var opp med flagget sitt, og dermed ble det annullert. Det var det siste sparket på ballen i oppgjøret. Stabæk vinner. Stabæk hatt marginene mot seg tidligere i år. I dag har de marginene definitivt med seg. Iris Omarsdottir, stortalentet med juniorlandskampet for Norge, er spilleren som avgjør. Hun kastet seg frem inn i feltet og sendte ballen i mål. Og dette blir en tung lørdag kveld for Røa. De står nå bare med ett poeng. Stabæk opp til 8 og har absolutt et håp om å få være med i det beste sluttspillet. Her er autografjegerne på plass. De takker sitt publikum, nesten 300 tilskuere på stadion. Røa har en tung sesong, nå som de er tilbake inn i det gode selskap. De taper fotballkamper. De var nær mot Avaldsnes. De er enda nærmere her i dag, men det vil seg liksom ikke. Sunniva Skoglund, Stabæks keeper. Han vil komme til å få se barlandslaget fremover. Får en god klem der, midtbanespiller Fuglem. Ja, dette er surt for Røa. Når de da klarer å få satt den ballen i mål, og så blir det annullert. Vær så god, reaksjoner. Ja, vi tar med Iris Omarsdottir, som blir matchvinner for Stabæk. Så med en liten ispose på foten her aller først. Hvordan går det der? Det går fint. Det er bare en liten smell. Sånn skjer. Men det gjør jo vondt, men det går bra. Du, en dramatisk avslutning på kampen. Ser ut som det var riktig, og da blir du matchvinner. Hvordan var denne kampen, synes du? Ja, nei, det var jo spennende hele tiden. Vi har jo masse sjanser, så vi burde jo egentlig avgjort mye tidligere. Men det er jo mye frem tilbake. De står høyt, vi er nærme flere ganger, men vi vinner fortjent, og det er jeg helt sikker på. Og det blir jo en utrolig spennende slutt, hvor vi først tror det blir uavgjort, og så kommer offside-laget som vi er enda glad for. Tusen takk skal du ha. Så skal vi kjapt få med oss Hildegunn Sævik fra Røa, som blir kåret til banens beste spiller, skal få denne sjekken. Og da må vi aller først, Hildegunn, bare få høre med deg. Hvem vil du gi disse 10 000 kronene til? Skal vi se, kan jeg gi det til Kreftforeningen? Du skal vel gi det til en klubb, ja, i ditt hjerte? Nå gir jeg det til Kopparvik IL. Så bra. Du, dette ble en veldig dramatisk kamp til slutt. Du trodde kanskje det ble et poeng der, men det ble det ikke. Ja, nei, vi feirer kanskje litt veldig tidlig der. Sånn som jeg ser det, så ser jeg jo ikke at det er offside, men det får vi jo sitt på bildene etterpå. Det så faktisk riktig ut. Du blir banens beste, men det er liksom fattig trøst kanskje, eller? Ja, det er selvfølgelig en kamp med sko av vonde, så det er ekstremt surt. Ja. Ok, takk skal du ha. Vi skal kjapt ta med oss Karl-Erik Torp, hvis vi rekker det. Karl-Erik, vet ikke om vi har sett den situasjonen så veldig mye der, men nå står skjermen vår feil vei også. Så se om vi kan få på den reaksjonen, nei, den spesielle situasjonen på overtid der, hvis vi klarer å få ut den. Er det riktig at du er offside der? Ja, altså det ser jo veldig ut som at det er en Røa-spiller som er i offside-posisjon i det den avslutningen går, og hun er i mellom Skoglund og Fuglem som avslutter, og da forstyrrer hun spillet, er delaktig i spillet, så ser den riktig ut, og den,
Det var ikke så lett å fange opp der og da, men vi har jo en litt sånn litt dårlig kameravinkel her også, for vi har jo på en måte ikke den produksjonen, så vi har et kamera som står på linja der, men det ser faktisk ganske riktig ut. Det gjør det, og dermed så vinner Stabæk denne kampen 1-0. Iris Omarsdottir blir matchvinner for Stabæk. Vi er tilbake igjen i morgen, da det cupfinale for menn Bodø-Glimt Molde fra klokken 15 på NRK1. Vi ses igjen da.